Når det gjelder profetiene om endetiden, så det naturlig nok ulike tolkningsmodeller. Det tror jeg ikke skal forundre oss, for særlig når det gjelder profetien om endetiden, så ser vi ikke alltid så klart som vi gjerne ville. Og det også noe som Herren ikke har åpenbart for oss. Og vi kan kanskje ane noe, men samtidig så erkjenner vi at det kan være vanskelig å vite helt sikkert. Slik det for alle som gransker det profetiske ord. Men det en ting som vi bør ha felles, og det en ting som bør binde oss alle sammen som Guds barn. Nettopp hva profetien angår. Jesus talte mye om endetiden, de siste dager, sin gjenkomst, sitt annet komme. Og når Jesus talte profetisk og berørte mange forskjellige begivenheter, så var det en tone som gjennomsyret det hele, og det var formaningen om å våke og vente. En gang da Jesus hadde talt, jeg tenker på det som gjengitt i hele kapittel 13 i Markus evangelium. Det et veldig kapittel, meget innholdsrikt. Og det siste ordet i talen var dette: det jeg sier til dere, det sier jeg til alle. Våk. Og det det som det viktigste av alt. Nå skal vi be til Gud sammen. Herre, vi takker deg for at du også denne kveldstund på nytt har samlet oss her omkring ditt ord. Takk for ordets lys og veiledning. Takk for ordets formaning. Takk for ordets budskap, Jesus, om at en dag så kommer du som komme skal, og du har sagt at du skal ikke drøye. Herre, vi føler mange ganger at du drøyer, men sett i et større perspektiv så vet vi i dypet av vårt indre at tiden kort og din gjenkomst nær. Herre, bevar oss fra å hengi oss til ørkesløse spekulasjoner om det som kanskje kan synes å være interessant. Herre, vi ber om en rikere nåde til å leve deg nær, til å vandre i lyset, til å være oppriktige og gudfryktige i vår ferd. Lær oss, Herre, til å leve et liv i lydighet mot ditt ord. Driv verdens ånd ut av våre liv. Vi ber, Herre, om kraft fra det høye til ikke å leve i falske kompromiss. Du som sa ingen kan tjene to herrer, for han vil enten hate den ene og elske den andre, eller holde seg til den ene og forakte den andre. Dere kan ikke tjene Gud og mammon. Vennskap med verden fiendskap mot Gud. Og vi ber, Herre, om nåde og hjelp til å være overgitt og innviet til deg i denne forunderlige tid som vi nå gjennomlever. Bevar oss varme i vår ånd. Våkne i vår tanke. Gi oss å kunne elske ditt ord. Lese, studere og granske de hellige skrifter. Herre, vi ønsker som dine barn å velsigne hverandre. Be for hverandre. Ønske alt godt for hverandre. Herre, gi oss som dine barn nåde til å leve deg inderlig nær i denne sene tid som vi nå inne i.
Takk for en underfull forvandling som skal finne sted. Og takk, Jesus, for det lyse og herlige håp som vi eier som Guds barn. Takk for at vi går ikke en mørk tid i møte, men det står i ditt ord at de rettferdige sti er lik et strålende lys som blir klarere og klarere til det er høylys dag. Amen.